Hei, jeg heter Jon Andreas Vindsrøk. Jeg er egentlig fra Stryn på Vestlandet, men har bodd i Lyngdal i snart 12 år. Jeg bor i Romskogen i lag med min familie, som vi er fem til sammen. Hvorfor flyttet du til Lyngdal? Jeg flyttet til Lyngdal fordi at jeg har giftet meg med en som var fra Lyngdal. Og når vi da fikk barn, så passet det veldig greit å bo i nærheten av besteforeldre til barna. I tillegg virker Lyngdal som en grei plass å flytte til. Hva er det beste med byen? Jeg vil kanskje si at Lyngdal er en plass der det skjer veldig mye, spesielt på sommer- og høsttid. Det er dyrsku, det er sommerdans, det er veldig mye som skjer, stor aktivitet, veldig bra handelsliv. Så det kan jeg kanskje si at det er mye liv og røre fint med Lyngdal, og at det er mulighet til å drive friluftsliv på sjø, og i heiene rundt her. Så det liker jeg veldig godt. Hva kan bli bedre i Lyngdal? Nei, det er mye som er bra i Lyngdal, men nå jobber jo jeg i skolen, og jeg tror jeg kunne ønske meg litt mer romslig økonomisk budsjett til å kunne gå til innkjøp av utstyr, og til å kunne gi elevene enda bedre oppfølging. En litt mer romslig økonomisk ramme. Hvilken Lyngdal har jeg imponert deg mest? En Lyngdal som imponerte meg mest. Ja, nå har jeg nevnt det med at det er høy aktivitet i Lyngdal. Og mye dugnadsarbeid og sånn. Og en som jeg synes jeg ser på de fleste arrangement, det er Tor Ove Aas. Han er rundt enten i feiebilen sin, eller på dyrsku, eller overalt. Så han imponerer meg at han står på både sent og tidlig. Hva er dine fremtidsplaner? Mine fremtidsplaner er å fortsette å bo her, og familien min kan ha det greit, og at jeg ser frem til den nye Lyngdal ungdomsskole som vi skal flytte inn i om et halvt års tid. Det gleder jeg meg veldig til. Ja.